Mørkedalsvannet, søndag 7. juli 2019. Jeg kommer hit. Jeg vet ikke hvor mange mil jeg har gått, jeg. For jeg svikta den her sportstrackere-appen, da. Men jeg kommer til å se det på Fitbit-programmet i kveld, da. Der er det målt vi har satt og løtt, da. Hvor mange kilometer jeg har gått, da. Jeg får ikke turløypa, da. Jeg har ikke satt på det programmet, for jeg har lyst til å følge med hvor mange skritt jeg har tatt underveis, da. Nå har jeg tatt snart 21 000 skritt. Forbrent nesten 3,5 000 kalorier. Det kan godt hende det blir 6 000 etter hvert, da, for at jeg var jo tenkt å ta Valfjellet og Strandefjellet, i tillegg til Årsøyfjellet. Og kanskje hundene til slutt, da. Men så har jeg så lyst til å gå ned av dalen ned mot Årsøyne. Mellom Strandefjellet og Valfjellet. Og så har jeg minst like lyst til å gå opp dalen Mørkedalen, ikke det heter? Opp hit, da. Nå har jeg gått langs vattnet her, da, for at det var ikke noe plass til å sette seg ned, for at det er høyt der, da. Privat område, så. Lenge bort så var det litt for bratt, da. Og her var det fint og idyllisk å sitte, da. Nå har det vært sol og fint lenge, da. Og litt varmere. Og det har vært en del vind, ja. Vindstrømninger fra vest. Det er noe bra at det blåser fra vest nå. Sør-vest, kanskje. Det har kommet veldig mye fra nord. Tåkeskyene fra nord har drevet ned hit og sett seg fast i Nordmørsfjellet, da. Nå har han forsvunnet, men det skulle bli regn i morgen, da. En dag, og så det var ikke først visst på langtidsvarslet, men så kom det noen ille. Etter det, altså, er det opphold, da. Så langt varslet viser jeg, og det har vært mandag 15. juli, ja. Midten av juli. Ellers så er det jo omkring 15 grader, da. Så er det noen dager der det blir, hva var det? 17 grader. Det kan jo bli varmere, vet du, i sola i hvert fall. Det hadde bare kjølet om det flyr på kamera. Kjølet om sommeren skal regne bort, da. Det hadde logget hele tiden, mest på under 10 grader. Selv midt på dagen. Og det har ikke vært noe snakk om varmere i sola, da, for at det hadde ikke vært noe sol. Det var noen få dager siden. Fredagen, tror jeg. Eller kanskje torsdagen, da gikk en tur da. Det verket at sola gløtta frem, og det var ikke skitten på, i hvert fall en vekk. Gikk med våtta og huv og skjerf til meg i regnet, for at det ikke skal ringe våt noen. Det er tøffse, ja. Det er noe bedre nå, da. Og det er ikke helt varmt i dag, altså. Varierer litt temperaturen. Jeg tror jeg ligger på 13 grader og sånn, og det er akkurat bra nok til at jeg slipper å ha våtta av huvet. Jeg har tatt det med, da. Jeg har noe hatt på, da. Hjelper litt, da. Solbriller. At håret grå litt, da. Åh, fluvann. Ja, ja. Jeg skal ikke prate så lenge, for jeg skal ikke bli så lang i videoen her, og jeg har litt terreng og svømfare. Jeg skal over hen, og så skal jeg gå ned til Rokstadna, eller mest ned dit, og så skal jeg ta fatt på den veien oppover der, da. Veldig fin, koselig traktorvei. Altid koselig å gå oppover der, da. Må gå oppover der det er flue også, eller noen andre slags insekter. Må gå oppover der minst en gang i året, da. Må, fru Blom. Oi,
kamera. Musikk har jeg med. Jeg har med 3 kamera. Mobilkamera. Håndkamera. Og så zoomkamera. For at det er best å filme. Det bruker jeg bare til å filme. For at jeg har det oppi noe her. Da, så det er litt sånn... Det er litt tungvint å gå med, da, og så ta opp den her fra kort bølge, altså. Jeg bruker vannkamera, litt vatter igjen på, altså. Men da kan jeg bare overta mobilen. Den var full av det, altså. Musikk, den er jo godt å høre på Erik By, da. Litt lenge siden jeg har hørt på det, det er veldig koselig. Godt å høre mest på Bee Gees i siste. Da har jeg laget en egen New Age-lista, som jeg jobbet med i hvert fall et år. I Ryk og Natt, da. Det er litt over 20.000 sanger som jeg har sortert ned til litt over 800, da. Alt er mer eller mindre bra, vet du. Med musikken så sitter jo igjen med det fine gullet, liksom. Det beste. Det er fin musikk, altså. Jeg synes det passer best, da. Sånn New Age og... Erik By og visesanger og Bee Gees da, for det er også veldig rolig. Når jeg er på ferietur sånn, så kan jeg passe litt med 70-80-tals musikk, 90-tals eventuelt, liksom hits og sånn da. Men det gidder ikke å gå og høre på hits liksom når jeg er ute i naturen, for det føler jeg tar bort litt for mye av stemningen liksom. Men New Age liksom, det går sånn hånd i hånd da, det passer liksom. Men jeg tok tomme, kom nesten et år siden, eller Finnvik da, så tog jeg tomme for at det begynte å spille samme sangene. Og så kom jeg bort i volumknappen da, så har det vært litt høyt volum plutselig på mobilen da, så det har vært litt mest og litt tilløp av stress altså. Det skal han ikke ha på tur da. Jeg har gått på hele tiden altså. Oppover hit, jeg tenkte jeg skulle ta en pause på... Bæren opp hit da, men så tenkte jeg at hvis jeg skifter over her, og så skal jeg ta fatt på brått, og så blir jeg svitt igjen. Da har jeg vasket meg litt der, og fått bort svetten og skiftet til meg. Jeg har vært litt våt i jakken også, tror jeg skal bare ha den i sekken en stund. Jeg har enda en sånn t-skjorte, så jeg kan skifte senere da, men det er den genseren her da. Og så er jeg en t. Litt svært på den, men jeg har sånn superundertøy da, som tok også en jeg t-skjorta som blir ikke så våt de ytre kleslagene da, når superundertøyet trekker til seg svitten. Det er litt greit da. Jeg har bare en av dem da. Så har jeg fått med sånn pannebånd da. Jeg får nå bare jeg kan like gjerne det. Ta den på meg med en gang. Jeg har hatt håret grodd litt, jeg har fått litt pannelugg igjen. Ta sånn hårkur. Nei, det er tull. Det kan gå til en parrykk. Min onkel veldig parrykk. Det er litt sånn... Det skal være en sånn mystisk hemmelighet. Det skal ikke være... Det skal ikke by for mye. Det skal ikke være for ærlig. Nei. Nei, det er parrykk det. Jeg synes det ser finere ut med det her. Trives bedre mitt da. Kanskje jeg begynner å gå med den hele tiden. Jeg har på meg først nå. Kanskje jeg skulle lage min onkel Ville-film nå etterpå. Ja, han ville lage den da. For å holde det. Tar jeg en tur om gangen. Så blir sykkeltur nå. Den blir litt utsatt da. Jeg har tenkt i begynnelsen av julen, men med det regnværet her, så orker jeg ikke å komme i gang. Ja. Og selv om det er fint østpå, liksom, om det er dit jeg skal, så orker jeg ikke å komme i gang med turen en gang når det pissregner. Og så har jeg ventet på sykkelvogn da. Over 2 vekker nå, som drøyer litt med å komme, da, men jeg håper den kommer til vekker nå. Det får plass til ganske mye oppi der, da, og... Og så har jeg bestilt sånn sykkelbag da, som jeg har over bagasjeberettet, så jeg får noe med mer enn nok da.
Tenkte jeg skulle ta med den sekken og så legge opp i sykkelvognen altså, i tillegg da. Og så den her da. Jeg kjører grei liksom, jeg har sete overalt og så har jeg med et sånn lite turbord til og med og plasttallerker og jeg har ikke noe gassprenger da, liksom for noe heller i det tørrmat. Kjøp noe gatekjøkkenmat og vet jeg kanskje. Det ble en fin tur, ja, så da tenkte jeg å lage litt forskjellige filmer. En litt sånn hovedsakelig turfilm da. Hovedfilmen. Så kanskje litt min onkel Ville og Kjartan sånn innimellom da. Litt sånn prate inn i kameraet, litt sånn tidsfordri da. Liksom. For det blir mye alene i hvert fall på turen nedover, altså. Så har det ikke mye moren kan skape selv da. Så jeg kjøpte sånne ekstra batteriladder da. Om dere får ladde opp alt med USB. Det er sånn USB på kamera, alle kameraer da, altså mobilen og Fitbit-klokka. Nå har jeg ladet opp laderen av og til, men jeg har to da, har en igjen da. Den er 3-4 ganger større, den jeg nylig bestilt. Altså. Der jeg får full laderen først, og så kan jeg gå til den. At det er nok til å lade opp alle batterier på turen nedover da. Jeg tror ikke det skal ta noe mer enn en 3 dager, kanskje. 3-4 dager, kanskje, da, på turen nedover da. Jeg tenker kanskje jeg skal ta for her. Vi har Åndalsnes først da, så vi kanskje ikke kommer så mye lenger inn litt oppe i Romsdalen. Kanskje i beste fall opp til Dombås, men med sykkelvognen og greier. Jeg får nå starte litt tidlig på dagen, men jeg vet nå ikke. Vi kommer i hvert fall dit da. Jeg tror jeg da på, ja. Så et eller annet sted i Gudbrandsdalen og andre da, og så kanskje resten ned til Oslo. Hvis det er dit jeg skal, jeg tror det. Nei, ja, nok om det liksom. Men det blir en turfilm der da. Og nå er jeg inne med campingplasser og sånn, og ladde opp batteriet der da. Nå har jeg i hvert fall ladet opp batteriet her nå. Det fysiske batteriet. Nå har jeg slappet av her nesten en time, så jeg tror jeg er på tid å gå videre, så får jeg heller prate litt i kamera sammen. Så jeg tror jeg skal lage en fem minutter med en sånn nature sånn music. Får nok tomla ned på dem også. Aldri fått det far. Snart 50 stykker liksom, det er nettrollet. Men sitter og venter på at jeg laster opp videoer og gir tomla ned på alt, og får jeg sikkert ikke på noe her. Sykkelfilmen, og den var borte her, det er 10 tomler. Jeg så en som trekk tilbake tommen. Og så oppe i Mersjøs Pikjen og Grunnsjøen, 4 tomler ned. Og nå lignet hennes på når jeg var på Høyfjellet og Fløstafjellet. Så etter det så har det vært litt mindre for hver gang. Altså. Jeg håper jeg råsene, men det er kanskje hvis vi er en gang i nevnene da. Får dem her tomla ned. Og kom sola også. Det er ikke sikkert da, for det er ikke sikkert de ser dem, vet du. Jeg ser da, det er fullt og gode videoer. Det beste innen klassisk musikk, for eksempel, det er det beste jeg hører. Fullt av tomla. Det har mye mer tomla opp da. Det er liksom rart, liksom. Det beste av alt. Har tomla ned. Og da tror jeg det er nettroll, altså, som bare går inn for å trykke tomlene ned på jævelskapet, altså, uten å se eller høre videoen i hele tatt, altså. Så det er litt sånn, det var litt sånn kjedelig, synes jeg, etter at de dukket opp og sitte som en påte, altså, en klagg. Jeg håper han forsvinner etter hvert, da. Jeg lastet han opp videoer litt sjeldent, da. Men jeg satser jo på at de lastet opp blir bra, da. Men her blir noe fin, da. Det begynner litt lang, kanskje, hvis jeg ikke slutter å prate snart. Det er så trevlig, vet du, å prate med den første i gang, vet du. Jeg tenkte jeg skulle ta med kaffe på denne turen her, og det har jo egentlig passet bra, da. Det er at jeg får ikke sove, da. Jeg tok to kopper
første sånn forbund enda tidligere da. Begynte nok klokka 12 da, ganske nøye klokka 12, og nå klokka 3 minutter på 5. Så tenkte jeg at jeg må i hvert fall komme ham til Ella. Men jeg tror kanskje det blir litt tidligere enn det, men det blir ikke mye enn det. 10 tidligst. 10 eller 12. For så. Så jeg tror ikke det blir noe Vålfjellet og Strandafjellet i dag nå, men... For da har jeg tatt det korteste ruta til de fjellene, men nå var jeg liksom de ga ned og opp til Dalene, da, så var tanken da. Så ble jeg fra Rokstunga opp til Grimstad, setra, og så... Og så får vi se da om jeg har energi til å gå på hundene, så kanskje ta en prat på kapa huken til slutt. Det blir jo kanskje en liten pause før det. Nei, det får jeg bare se an, altså. Jeg har et måltid til som jeg skal ta. Det var godt med brødskiv nå, altså. Det var skikkelig. Det hjalp det, altså. Det fornyer energi. Jeg føler jeg kvikker meg en gang. Jeg får til å se svitt i våt klene og få på seg litt vatten og tørre nye klær. Tørre rene klær. Det deilig, altså. Nå tror jeg skal gå en liten stund uten musikk, altså. Bare nyte naturens egen musikk, fuglesangen, da. Det er nydelig, altså, først å komme her, og så sitter han sin. Klokka blir 5, så har han noe tid til. Men det tror jeg er sånn halvveis på turen omtrent. Jeg heter Rokstunga, opp til Grimstadsetra, hundene. Litt over 20.000 skritt, det blir sikkert over 40.000 skritt i dag. 6.000 kalorier, kanskje? Det må da holde. Ja, nei, vi får prates litt senere på turen. Nå ser jeg at det ble en mørk skygge mot sola. Kanskje litt bedre akkurat når sola var bak skyene, men... Jeg så ikke på forhånd, men jeg orket ikke å ta opp igjen alt det på nytt, for at jeg rekner ikke å komme hjem før midnatt en gang. Og det skal være litt sånn avslappet og improvisert og passe laid back. Så det må man bare ta på sparket, liksom. Jeg visste jo at sola var den retningen, men det er jo ikke så farlig. Skjer det meg litt bedre nå, liksom... Ta meg til å klippe for å påminne hva som skjer ut da. Det er kanskje ikke så viktig. Film litt utover vattnet, da var det... Enda bedre utsikt, kanskje? Film litt utover vattnet nå, så tar jeg med det også. Så får jeg filme litt... på noe koselige vannet fra Rokstunga oppover... oppover mot Grimstad, så jeg tror etterpå nå. Farvel, vakre Mørkedalsvatnet, for denne gang. Vi ses igjen. Tror om vi kommer inn på den veien fra Rokstunga tidligere, hvis jeg går ned til høyre her. Jeg kan jo prøve å ikke se om den forsvinner ut i en myr eller noe, så da går jeg bare tilbake. Det har vi gjort av mest mulig skritt, men samtidig altså... Har du så kommet til den veien her fortest mulig?
Jeg vil nå si det ser bra ut så langt her. Det er veldig koselig og idyllisk her. Jeg har mest sannsynlig gått opp her en gang for lenge siden. Det er vel når den går opp fra Rokstunga da. Den andre veien den kommer ned ved Li. Ikke så langt imellom der. Den veien her var noe veldig, veldig koselig. Kommer den på den veien så går opp med mellom Valfjellet og Hundene snart. Du kan jo gå til Grimstadsetra hvis du vil, og så ned til Tømmerveien der og opp til Tjønna igjen. Da. Men jeg kunne også kanskje ha gått opp mot Hundene litt tidligere, men der er mye myr og lite vei, så jeg vet ikke om det er noe bedre. Da. Jeg tror jeg går langs den veien oppover der så langt den går. Den går ikke helt opp til Grimstadsetra da, men det er kanskje en halv kilometer eller noe sånt med myr, men det får noe tåle. Så koselig det var her da. Skikkelig trolsk, altså. Hva musikk skal jeg ha satt på her da? Jeg vet ikke om jeg har satt til noen musikk eller kanskje. Jeg tror heller det er få bilder før jeg begynner å prate her nå. Det passer bedre med noen naturlyder da. Jeg får ikke tatt opp de naturlydene som jeg gir nå, for at det er noe tull med mikrofonen her på mobilen. Så koselig. Jeg husker at jeg har gått opp bakken her, så det var ikke siste gang da med sykkel i mai var det vel det. Siste gang før det var jo rundt 20. juni. Nei, juli, men nei, 18. juli var jeg kanskje i 2016, herrens år, 2016. Da var jeg med trimgruppa. Men nå var den her, noe fin her. Tørre det her da. Ja. Så, det er på tømmertok. Ikke noe bra det. Ja. Av og til så går det bra her i livet. Jeg vil ha mer til de. Det er nok ikke for mye å be om deg. Se hva koselig var den her da. Jeg tror ned med å ta igjen før vinteren kommer. Jeg håper han ikke kommer før høsten kommer da. Jeg vet ikke hva det blir. Det blir jo så tullet, vet du. Vi har jo alle fire årstider på en dag, vet du. Her da. Enkelte ganger. Det ble heldigvis ikke noe snø i lavlandet nå da. I kulde- og regnperioden da. Det skulle være noe over 800 meter, men det er nok ikke noe man skal bry seg om da. Det er oppe med Finse eller noe sånt der, langt oppe i fjellet. Ja, og mange andre plasser da, men det er noe der man ikke skulle tro at noen kunne bo det da. Det er en år til varmere nå, så det er ikke noe som tyder på at det skal bli en veldig kald periode igjen da. Det er det første, men man vet aldri da. Det er ofte at det blir varmere i midten og slutten av juli, og august kan jo ofte være den varmeste måneden, altså. Får nå håpe det er tilfellet. Nå er det snart halvveis i sommeren, så får nå håpe at den beste har den, sa jeg, at da glemmer man etter hvert regnet som har falt, og det er ikke så farlig med lenger. Jeg har vært litt lei når det stod på, ja, på det verste. Ja. Da jeg får ta noen bilder, og så får jeg skrabbe litt inn i kameraet senere når jeg føler for det. Veien går i videre nedover mot Rokstunga. Så jeg noen veien her, som går oppover her, så jeg lurer på om det er den veien jeg skal på. Så jeg får nå bare gå oppover, og så får litt mer utsikt, så finner jeg ut om det er feil eller ikke. Og hvis det er feil, så er det bare å gå litt til venstre, så kommer jeg inn på den. Jeg mener at den så litt annerledes ut, men at den ser sånn ut høyere opp da, for den er fortsatt ganske høyt opp, så det kan kanskje se den.
Jeg er ganske sikker på at det er flere veier nedover her, da. Det er en vei som er bedre enn de andre. Kan godt hende at det er den her, altså. Noen av dere som ser på det her vet allerede, sikkert. Vi prøver. Så får vi se. Det er en rett retning uansett, da. Jeg kjenner meg nå. Veien går helt til den forsvinner gradvis. Nå er det ikke mye igjen til den. Jeg vet ikke om det er noe bedre vei når du går lenger nordøst. Nei, øst blir vel det. Jeg tror ikke... Jeg tror det er en vei her som går lengst oppover her, altså. Det er noe... Jeg ser noen hund igjen borti her nå. Toppen. Det er noen vann her som går opp til Grimstadsetra. Det er delmålet, da. Deldestinasjon. Det kan hende litt over halv kilometer uten vei, da. Men om verden i kilometer tror jeg ikke det er, da. Men. Det går noe til jeg kommer litt, da. Det er koselig å være med på tur, da. Vi har sett videoen. Her er også en vei. Jeg har sikkert kommet over til en vann. Hvor gikk det? Jeg kunne egentlig tenkt på å gå til veien helt ned fra Rokstånda, men å gå helt ned dit bare for å gå opp igjen, jeg synes det er kanskje litt bakstreversk da. Jeg tror jeg bare droppet det da. Jeg forsvann veien, jeg bare kjøler litt om den gått hele veien da, over her. Det er noe for noe å tenke på for veivesenet. Neida. Nå er det noen fin vei bortover Brattmyra nå. De har skrapet og jevnet ut humpene her, og klippet gras på siden, så det er mer oversiktlig. De står på jobben, og de kommer sikkert til å legge ny asfalt. De har fulgt på grus og forskjellige over hål og sånn. Hål og så kanskje dukket opp der de skrapet bort humpa, for det er så kjølet humpa til å teke opp i bilen. Det er det, ja. Det er bedre nå da, allerede. Så det er sikkert et millionprosjekt, det. Det er å kjøle... Det blir å kjøle bra bortover der, da. Det handler bare umse, vet du, når veien der før, da. Når det var grusvei, så... Om våren, da, ved telleløsning, så... Var det sånn... Masse som er myr og så, kan du sekke masse en halvmeter nede i veien. Det er kanskje ikke helt optimalt da. Ja. Den veien blir bra. Her er en veien bare slik da. Den går noe langt opp før da. Det er vel en par kilometer eller noe sånt da. I hvert fall. Det heter Rokstånda. Det er kanskje noe sånt da. Det er kanskje ikke mer enn 5-6 kilometer fra Rokstånda til Vassøren da, der jeg bor da. Det er atskillig lenger da, når du fer rundt, ja. Da er det vel en 13, kanskje. Det blir noe over dobbelt så langt. Når du fer i Kansundsida, det var det litt kortere enn andre, men rundt. Ja. Nei, jeg får ta et prat igjen når jeg kommer på Grimstadsetra. Det er mulig, det tok feil altså. Det første veien er ikke den beste, for dette her er sikkert den hovedveien da. Hovedtraktorveien, så går det fra Rokstånden da, for at den er noe breier og bedre, og den går nå fortsatt bedre oppover her. Går det til den slutt da, så tror jeg ikke så langt igjen til Grimstadsetra. Vi får prøve. Her først sluttet veien da. Vi kommer inn på noen myr. Da er det kanskje en halv kilometer eller noe sånt da. Ikke så mye mer enn jeg tror jeg. Til Grimstadsetra før du. Jeg har noen hunden på venstre hund her nå også. Ser noe valfjellskammen her altså. Så det er ikke så langt igjen da. Jeg har gått til ferd så.
Det er best stund siden nå, men det var nå vel på båren en gang i 2015. Jeg gikk oppover her. Da har jeg endelig kommet til Grimstadsetra. Ja, nå kommer jeg til brua nå, da. Jeg er fra Grimstadsetra. Skjønner hundene så elendig. Men jeg tror det blir litt for tungt, altså. Jeg er litt for sliten, så nå har jeg 29 000 skritt. Det blir sikkert en litt over 30. Bare står 4500 kalorier forbrent, ja. Holdt på i nesten 7 timer nå. Klokka er 7. Så jeg tror jeg nok får en trimtur til her. Så får jeg ta alle toppene en annen gang, og da tror jeg går kortest mulig vei mellom dem da. Jeg tok naturen ned for at jeg litt lyst til å gå ned noen dalen da, til Årsund, og så opp igjen mot Børkedalsvatnet. Og den veien er nylig gått nå, altså. Litt sånn sik-sak opp og ned dalen der. Jeg vet bare ikke hva jeg skal kalle filmen, men jeg tenkte jeg skulle kalle den fjellvandring fra vest mot øst. Det har vel vært mer berettiget hvis jeg gått litt lenger østover nå enn en turen opp på hundene, men pytt, who cares? Det er ikke så farlig med det. Det er liksom... Så blir det litt for sent, altså. Det blir for liggende for lenge å se Netflix og sånn, og da blir det litt for langt utover natten, altså. Det er greit å ta det på kvelden, sånn, og sånn at å sove rundt midnatt, da, og så starte opp samme tid i morgen. Har 10, eller 9, eller noe sånt. Det er passelig. Får se hva jeg fikk på i morgen, også. Ny treningsuke, det blir jo trening med vekt, altså. Vi har regn nå i morgen, så jeg får nå sitte inn med god samvittighet og editere denne filmen her, og så gå en tur ut Storvatnet om ikke annet. Så trene med vekter, altså en liten joggetur kanskje. Skal i hvert fall gå nok til å få 10 000 skritt hver dag. Så lang tur så tar her nå, det tror jeg drøyer litt med. Men det blir jo fint en vekk også, så får vi nå se da, med T-Kalsa fjellet som vi ikke tok i dag da. Jeg kunne jo tatt hundene Valfjellet, Strandafjellet og Årsundfjellet, men var på Årsundfjellet om ikke annet da. Det var tungt oppover der også. Derfor så var jeg godt og ga litt neve her. Og det begynte å bli kjølet vanskelig veien det meste å komme ned mot Årsund-Finnvik der. Da var jeg godt og ga litt langs veien. Så jeg kjølet litt og ga oppover mot Mørkestadalsvatnet første biten da. Kjører det fint der, vet du. Og så var det litt bratt da. Gikk det på 40 minutter med sånn. Men jeg hørte at det skal gå på en halvtime, men det stemmer nok hvis jeg er meg opplagt når jeg begynner turen og ikke har så tung ryggsak, så. Så småspring litt, altså. Eller tar lange, raske skritt. Da går det på en halvtime. Det har vært en fin tur. Jeg vil takke for å følge. Jeg håper vi har hatt en følelse av at du har vært med på turen og fått opplevd natturen. Det har vært såpass mye video til her nå. Jeg tror jeg legte litt sånn stille, stemningsfull musikk sånn, som jeg blandet over. Det har vi sikkert merket allerede at
den musikken da, som er der mens bildene flyr på skjermen. Mens bildene ruller på skjermen, og så når jeg prater i kamera, så er det sånn rolig, stemningsfull musikk i bakgrunnen. Altså. I begynnelsen av videoen, da, introen, så er det vel en par sånn passende, stemningsfulle video... Nei, sanger, som jeg pleier å bruke på fjellturer og sånn. Altså. Ja. For jeg ønsker dere en fortsatt god sommer. Jeg tror det verste kulden og regnværet er over for noe. Så får jeg håpe at det regner med en båte og at temperaturen blir stigende utover. Det er ofte varmere i juli og august enn i juni. Selv om juli begynte veldig kaldt nå, kaldt og vått. 15, 16, 17 grader til uka, det er jo tålelig bra da. Så får vi håpe at det kommer opp i 20, og gjerne litt over det da, etter hvert da. Så mye over 20 er ikke så kjøle nøye. Om det helst er rundt 20 litt over, perfekt. Så får jeg takk for turen, takk for følge. Og så ses vi i neste video.